Hei og velkommen tilbake. Det 17. desember og på tide med kapittel 17 av Snesøstre. Jeg ble gående rundt i gatene lenge til jeg var frossen på fotene. Det ikke bare på fotene, men frossen i hele meg. Det var liksom en hand som klemte rundt hjertet mitt. Jo lenger jeg gikk rundt sånn, desto verre ble det, for jeg hadde jo ikke vært noe snill. Nei, jeg hadde ikke det, hverken mot John eller Hedvig. Først var jeg litt tom i hodet, men endelig klarte jeg å tenke en lur tanke. Jeg burde kjøpe en julegave til Jon, en skikkelig fin gave, for resten av sparepengene mine. Så tenkte jeg en lur tanke til, og det var at jeg burde be Hedvig om unnskyldning. Ja, det burde jeg. Nå med det samme. Selv om det betydde at jeg kom for sent til middag. Med det samme jeg hadde tenkt den tanken, så slapp isanda rundt hjertet ved litt taket. Jeg småsprang hele veien til villakvisten. Jeg håpet at hun skulle være ute i hagen, sånn at jeg kunne si unnskyld med det samme. Men da jeg kom til huset var det helt mørkt. Ikke et eneste lys i noen av vinduene. Hagen var ikke måkt heller, selv om det hadde snødd masse siden søndag. Jeg vasset i sne hele veien til inngangsdøra. Så rart, det hadde jo vært måkt forrige gang jeg var her. Og det merkeligste av alt, Snesøstra var forsvunnet. Der den hadde stått lå sneen glatt og uten spor. Hadde Hedvig ødelagt den fordi hun var sint på meg? Jeg banket hardt og lenge, men ingen svarte. Så gikk jeg ned fra trappa og stirret opp mot huset. Kanskje satt hun der inne i mørket og kikket ut på meg. Kanskje var hun sint, og at det var derfor hun ikke ville åpne. Hedvig, sa jeg lavt. Men ingenting skjedde. Hedvig, sa jeg igjen, litt høyere nå. Unnskyld! Heller ikke nå skjedde det noe. Hedvig! Nei. Hva skulle jeg gjøre nå? Jeg ble stående og se på huset. Nå la jeg merke til noe som jeg aldri hadde sett før. Den hvite malingen skallet av veggene og hang i store løse flak. Og den ene vindusruta i første etasje var knust. Det måtte ha skjedd siden jeg var her sist. En gardin hang og slang der inne, så jeg. I det lille rommet var det ikke. Men så slitt gardinen var, så gammel og ødelagt. Hjertet mitt begynte å hamre. Det var noe som ikke stemte her. Noe som ikke stemte i det hele tatt. Det var noe galt med villakvisten. Kanskje dette var et annet hus, kanskje hadde gått feil. Men jeg visste jeg var på riktig sted. Fjordveien 2. Adressen var den samme som alltid. Og hvor var Hedvig? Før jeg fikk tenkt meg om var jeg borte ved det knuste vinduet. Jeg stakk fingrene inn og fant vindusaspen. Handa mi skalv da jeg åpnet vinduet. Hele meg skalv da jeg krøp inn. Først ble jeg bare stående på gulvet. Hjertet dunket i ørene. Det første jeg la merke til var hvor kaldt det var. Frostrøyken sto fra munnen min. Langsomt vendte øynene mine seg til halvmørket i rommet. Og da fikk jeg se hvordan det så ut, brast jeg i et lite skrik. For alt var annerledes. Den grønne tapeten hang i laser på veggene. Den myke sofaen hadde et hvitt trekk over seg, og gulvet var dekket av støv. Jeg lukket øynene. Dette kunne ikke stemme. Hvor var de koselige rommene? Det var jo bare 2 dager siden jeg hadde vært her sist. Hva i alle dager hadde skjedd? Langsomt åpnet jeg øynene igjen. Jo, det stemte. Støvet lå tjukt overalt. I en krok skimte jeg muselort. Jeg skyndte meg ut i gangen og inn i biblioteket. Det stod ingen bøker i hyllene lenger, de var tom. Og i møblene hadde noen stablet bort i en krok. Bare gyngestolen stod igjen på gulvet på den faste plassen sin. Men den var ikke hvit og blank lenger, men full av hakk og merker og grå av støv. Det var sånn jeg hadde sett den da Hedvig og jeg lekte gjemsel, og jeg trodde lyset lurte meg. Det stemte bare ikke, jeg måtte drømme. Snart ville jeg våkne. Snart. Jeg gikk ut i gangen og åpnet døra til kjøkkenet. Det fine blå rommet hvor vi hadde kost oss sånn med kakao var nesten tomt. Kjøleskapet hadde store rustflekker, og det hang spindelvev opp under taket. Jeg hørte noen puste fort og redd, og jeg skjønte plutselig at lyden kom fra meg selv. Så hørte jeg noe annet, en nøkkel i utgangsdøra. Den gikk rundt og døra knirka. Noen var på vei inn. Jeg skimtet en skygge over gulvet i gangen utenfor kjøkkenet og skyndte meg i skjul bak døra. En stor skygge, den tilhørte en mann. Han gikk med tunge steg over gulvet.
Skrittene nærmet seg. Jeg forsøkte å stå så stille jeg bare kunne. Ikke røre en muskel, ikke engang puste. Så gikk skyggen forbi der ute. Jeg pustet ut av lettelse. Han kom ikke inn på kjøkkenet. Jeg så meg rundt. Jeg måtte finne et annet sted å gjemme meg. For hvis han kom tilbake og begynte å se seg rundt her inne, så ville han oppdage meg med det samme. Under kjøkkenbenken, der kunne jeg kanskje få plass. Jeg listet meg bort dit, åpnet i skapdør så stille jeg kunne og satte meg inn. Det lukta så muggent i skapet at jeg ble kvalm. Jeg måtte krøke meg sammen, bøye både nakken og knærne, men selv om jeg gjorde meg så liten jeg klarte, ble jeg ikke liten nok. Jeg som hadde alltid ønsket at jeg hadde vært litt høyere, var visst plutselig alt for diger, og jeg klarte ikke å få igjen døra. Uansett hvordan jeg krøllet armene og beina sammen, var de alt for lang og kroppen min for stor. Og nå hørte jeg skrittene igjen. Mannen var på vei tilbake, og denne gangen kom han inn på kjøkkenet. Jeg forsøkte å holde skapdøra helt inntil, men det var ingenting å holde i, for håndtaket var jo på utsida, og på innsida var den helt glatt. Så glatt at jeg plutselig glapp taket. Skapdøra åpnet seg langsomt med et ørlite knirk, og der ute på gulvet, der sto mannen. Jeg lukket øynene. Nå ble jeg oppdaget. Nå. Julian? Det var en kjent stemme. En veldig kjent stemme. Jeg åpnet øynene og stirret opp på Henrik. Først ble han visst bare forbauset over å se meg, men så vokste liksom sinnet inni han, for øynene ble litt smalere og stemmen dypere. Jeg sa du ikke skulle gå hit, at du ikke hadde noe her å gjøre. Ja, sa jeg. Unnskyld. Jeg krøyp ut av skapet og ble stående foran han. Jeg stirret på gulvplankene. Det føltes tryggest sånn. Nå skal du fortelle meg hva du gjør her, sa Henrik. Dette er mitt hus, og jeg vil ikke at noen skal komme hit. Ditt hus, sa jeg. Nå måtte jeg visst se på han likevel, så forbauset ble jeg. Men hvorfor bor du ikke her? Henrik snudde så vidt på hodet, så ansiktet hans ble liggende i skygge. Jeg orker ikke, sa han. Jeg tenker bare på søstera mi når jeg er her. Søstera di, sa jeg. Stemmen min kom liksom langt bortefra. Hedvig, sa han. Lillesøstera mi. Det er som om hun går rundt i rommene fremdeles. Jeg sto rett opp og ned som om alt var vanlig, som om det her var en helt vanlig samtale, men inni meg blåste det opp til en snestorm. Hvor er hun nå da, klarte jeg å få frem, hvis hun ikke er her? På kirkegården, sa Henrik. Hedvig er død. Død? Hun døde på lille julaften det året hun var 10, sa Henrik. Ansiktet hans trakk seg liksom sammen i en grimase, som mamma syntes det var ondt å tenke på. Det er 50 år siden. Hæ, sa jeg. Det er nøyaktig 50 år siden i år. Nei, sa jeg, det kan ikke stemme. Jo, jeg hadde en søster som døde da jeg var liten. Nei, du hadde ikke en søster. Nei, Hedvig er ikke søstera di. Nei, det stemmer bare ikke. Og så sprang jeg. Vekk fra Henrik. Vekk fra Ville Kvisten. Jeg håpet egentlig bare jeg kunne springe vekk fra alt. Det var kapittel 17. Kom tilbake i morgen, så skal du få kapittel 18.